Alla. Så jeg tenkte på den her med maten vi spiser. Hvordan folk begynner å bli så sykelig opptatt etter hvert av å spise sunt og spise riktig. Hva du ikke skal ha, hva du skal ha, hva som rett kosthold, hva som rett mengde, hva som proteiner, hva som ditten og hva som datten, og lavkarbo etter søren hva. Det ene aspektet av det, og så det andre aspektet det med hvor mye du skal spise, og hvorfor spiser du egentlig. Vi er så vant til å leve i en sånn her rytme, hvor vi skal døtte ting i oss, fordi det sånn er det. For det er sunt. Det har noen funnet ut at det er riktig. Du skal spise så og så mye til dagen, eller du må ha 5 frukter til dagen, eller grønnsaker, eller jeg husker ikke hva det er. Alle disse reglene, da. Det er så mange regler. Men kanskje de vanskeligste av de er de der rutinene hvor vi er så indoktrinerte i det at kroppen skal ha mat, fordi vi har levd sånn i alle tider at vi skal spise og spise og spise, og det er sånn vi overlever, hvis ikke så dør vi fordi vi sulter ihjel. Og maten blir en del av hverdagen vår, i at du skal spise frokost før du skal på noe, eller du spiser frokost på vei til noe, eller du har bestemt deg for at du spiser ikke frokost fordi du liker ikke mat om morgenen, eller hva en slags regel du har da. Eller og så er det lunsjen som kommer, og så skal du spise det, og så er det sosialt, og så er det middagen som skal gå alt for fort, men du må ha god tid, og så har du egentlig aldri tid, for du skal ha noe annet etterpå. Og så er det der dilemma om du skal spise kveldsmat eller ikke, fordi noen mener det er sunt, og noen mener det ikke er sunt. Og så videre. Så når du bare går i den ballen da, sånn her. Og du gjerne spiser også fordi det er en sosial ting. Eller du spiser fordi du egentlig bare rett og slett ikke vet hva annet du skal gjøre, fordi akkurat nå kjeder du deg, og du kjenner litt på den at du trenger en distraksjon. Så ja, jeg kan jo gå og spise, for det er jo fint. Sånn som akkurat nå, jeg sitter på hotellet her, og så er det kveldsmat på hotellet, så er det sånn, kommer jeg frem her på kvelden, så er det litt sånn, ja, jeg har lyst til å bare slappe av litt, men så er jeg litt sånn her, hva skal jeg gjøre av meg, og sånn, hvor skal jeg komme ned på? Jeg kan jo gå og spise en matbit. Men hva er det finnet på veien? Når jeg faktisk kjenner etter at jeg har ikke lyst på mat. Jeg er ikke sulten. Jeg skal ikke si til deg at du skal slutte å spise. Men jeg sier til deg en ting. Hvorfor spiser du? Spiser du fordi du er vant til å spise? Eller spiser du fordi du er i kontakt med kroppen din som sier at du er sulten, du trenger næring. Og det er ikke nødvendigvis det samme som at magesekken trenger næring. Jeg snakker om at trenger kroppen næring, eller har du det du trenger? Kjenner du etter hva du spiser? Spiser du opp alt som er på tallerkenen din fordi du har lært det? Eller spiser du opp det som er på tallerkenen din fordi kroppen din trenger det? Spiser du sammensetningen av mat når du går og kjøper mat? Fordi du har lært at du må ha sånne som proteiner og karbohydrater og ditt og datten? Eller setter du sammen maten basert på hva kroppen din trenger? Det at noen forskere der ute mener at du fungerer på en bestemt måte, det er bare deres verden. Det er ikke din verden. Men hvis du brutalt prøver å tvinge kroppen din til å fungere sånn som de sier at deres kropp funker, har du egentlig noen kontakt med deg selv? Det er verdt å tenke på. Og mitt beste tips som jeg har hørt, som jeg føler selv at funker ganske bra for meg, det er at, i alle fall til tider, det er det at når du spiser,
før du spiser noe som helst. Så puster du. Kommer til et senter, så du føler at du slapper av. At du kommer inn i kroppen din. Fokuserer på å komme inn i kroppen og ikke være i hodet og tankene, hva er riktig, hva er galt, men det er her du er. Og når du har sittet med sjokoladen foran deg, så kan du kjenne i kroppen din, har jeg lyst på dette? Eller er det avhengigheten min, frykten for å måtte kjenne på tomhet, ikke, eller frykten for å ikke ha nok? Er det den som snakker nå, at jeg må spise for eller så? Eller er det fordi kroppen din forteller deg noe? Og hvis du fokuserer på det, i stedet for å fokusere på å endre kostholdet ditt, så vil du over tid merke at den forandringen kommer innenfra. Det er ikke sånn at du har lært at det er ikke sunt å spise burger hver dag. Hvis du spiser burger hver dag, og du gjør den øvelsen først, så vil du etter hvert selv på det innsida av deg, altså i ditt indre, være inspirert til å spise noe annet. Fordi du begynner å lytte til hva kroppen din sier at den trenger. Og det forandrer alt. Fordi da begynner du å spille på ditt register, dine spilleregler, i stedet for å prøve å finne ut hva som er sant av det alle andre sier du skal gjøre. Det er som å aldri få huet ut av revet. Du står med i din egen rev hver dag og lurer på hva som er galt. Det er bare du som kan kjenne etter hva du trenger. Og det er en tillitsøvelse som du kan gi deg plass til over tid for å kjenne mer og mer etter. Det finnes mennesker i verden som ikke spiser mat fordi de trenger ikke mat. Det er ikke nødvendigvis sånn at sannheten du har lært å tro på er sann. Det går an å oppgradere, men du kan ikke oppgradere med å lære deg noe utenfor. Du kan oppgradere med å jobbe her inne og bli kjent med deg selv, kroppen din, sinnet ditt og hele deg. Ha en fin dag.